Hei og velkommen til deres fjerde leksjon i Java og Java-programmering her for udl.no. Navnet mitt er fortsatt Christer Olsen, og i denne leksjonen skal vi endelig begynne å skrive litt koder da. Så det dere fort og gærlig bare kan gjøre er å åpne Notepad++ fra startmenyen, eller en snarvei kanskje dere har lagt på skrivebordet. Dette blir da siste gang jeg kommer å gå gjennom denne proseduren med dere. Altså det å lagre og opprette Java-filer. Så ta og pugg den proseduren her, hvis dere er litt usikre på det. Men for å gjennomgå den en siste gang da. Før dere begynner å skrive noe kode, velg File, Save As, velg Sti, og navn, samt filtype, som da skal være Java Source File. Før jeg trykker Save her, jeg nevnte i forrige video at Java-filer alltid burde starte med stor forbokstav. En ting jeg glemte å nevne var det at du heller ikke burde bruke noe tegn, EØ eller mellomrom når du lagrer de her filene. Det kan skape litt klusj for å si det kortet. Mer spesifikt hvorfor det her er, skal jeg komme tilbake til i en senere video da. Men for nå bare tenk at Java-filer opprettes med tall og bokstaver, starter alltid med stor forbokstav og inneholder ikke noe mellomrom eller spesialtegn da. Ja, trykk Save. Det jeg ville nevne litt før jeg begynner å programmere her, er grunnen til at vi lagrer det her som en Java-fil før vi faktisk begynner å skrive noe. Det er det at det programmet som vi nå sitter her, Notepad++, er et enkelt utviklingsverktøy. Dette utviklingsverktøyet gjenkjenner syntaksen til forskjellige programmeringsspråk. Og det en syntaks er rett og slett regler som bestemmer hvordan setninger og kode skal bygges opp og skrives. Og når vi da forteller utviklingsverktøyet, eller Notepad++, da, at vi skal programmere i Java, som vi gjør ved å lagre det som Java-fil og skrive den, er det at utviklingsverktøyet vil hjelpe oss å markere enkelte ord, sette farge på enkelte ord og variabler og metoder og så videre, som gjør koden lettere å lese, og også gjør programmeringsprosessen en del enklere da. Så dere vil gjøre det her før dere faktisk begynner å skrive noe kode, eller opprette en ny fil da, før dere begynner å skrive kode da. Ja, det første vi vil skrive når vi da skal skrive det enkle programmet som jeg sa i forrige leksjon, bare skal skrive ut en enkel setning som heter, eller Hello World ut på skjermen da. Det første vi da vil skrive er noe som heter class, og så vil vi skrive akkurat det samme som filnavnet, altså leksjon 4, etterfølt av en partekrøll, som jeg så pentlig heter det kallet, men heter vel kanskje noe som en krøllparentes eller noe sånt, litt usikker her faktisk. Det dere kan se på som en class, eller en klasse da, er, hva man skal si, filer i seg selv. Det noe er. Jeg kunne for eksempel, for å gi et litt dagligdags eksempel, så kunne jeg for eksempel skrive dog, eller altså hund. Så dere kan tenke på som en klasse som hva den kodebiten her er. Grunnen til at du må skrive det her først er fordi at Java er et objektorientert programmeringsspråk. Det består av objekter eller ting, rett og slett. For eksempel en hund. Og deretter er koden strukturert innenfor de her klammeparentesene. Og den er deretter fordelt i noe som kalles for metoder. Nå blir det veldig mye artige og rare ord her, veldig fort, men en metode er da altså hva denne tingen kan gjøre. Så her kan vi for eksempel ha en metode som starter med void, og den heter for eksempel bjeff. Ups, jeg sitter på amerikansk tastatur her, så det er litt uvant med tegnsetninger. Dere får bare leve med det. Og det her er da en metode. Inni denne metoden så vil da instruksjonene til hvordan denne hunden skal bjeffe ligge. Så her er da for eksempel åpne munn, lag lyd, for eksempel. Og det her kalles da for et metodehode, rett og slett. Og det er nødvendig for når vi skal
fortelle den her klassen da hva den skal utføre av ja, instruksjoner og kode da. Vi skal da ikke lage noe hund i denne leksjonen, vi skal rett og slett lage et sagt, enkelt program som skriver litt tekst, og vi vil da skifte navnet tilbake til leksjon 4. Når du starter et Java-program da, så må det finnes en plass å starte, for at kodet kjøres sekvensielt. Og Java starter alltid i en metode som kalles for main. Så vi skal bare skrive den ut her med en gang. Public static void main. Etterfulgt av parentes, hvor du skriver string og klammer parenteser. Etterfulgt av args. Og deretter en ny partekrøll da. Nå ble det igjen veldig mange artige ord her. Public, static og void. Hva betyr det her? String, args, hvorfor er det? Barte, klammerparentese her. Alt det her vil komme tilbake i senere video. Antagelig kommer det ut på et par av de ekstra videoene som jeg har nevnt at jeg skal lage. Men akkurat nå bare tenk at det her det er nødvendig, og det er innenfor denne metoden her da, main, at vi kommer til å skrive all vår kode de første leksjonene her da, for enkelhets skyld. Deretter skriver vi da system.out.println, etterfulgt av parentes på nytt, anførselstegn, og her skriver vi rett og slett teksten som skal skrives ut, som da er hello world, avslutt parentesen, og satt på en semikolon på slutten her. Det her er da egentlig vise et kall på en metode. Println, eller som println, som det står her, er forkortelse til en metode. Eller en metode, da, men altså println er forkortelse. Og det her er rett og slett en metode i klassen system, som rett og slett forteller at vi skal skrive det her ut til skjermen. Og ferdig med den saken. Semikolonene her er for å fortelle at vi er ferdig med setninga, og programmet vil da begynne å lese neste linje med kode. Og takle det som et egen kommando. Det var egentlig det jeg ville nevne i denne videoen. Neste video skal vi kompilere det programmet her. Vi skal kjøre det og se at det fungerer. Og så skal jeg også forklare kanskje litt mer rundt noen begreper som var litt diffuse i denne videoen her. Så da ses vi der, og takk for meg.